Magnus skal på intervju for drømmejobben. Den jobben det flere som kan tenke seg. Dyktige folk med høy kompetanse og klare ambisjoner. Med fokus og innsatsvilje for å nå sine mål. Med en næringsmasterutdanning fra USN har Magnus fått relevant arbeidserfaring samtidig som han har tatt en mastergrad. Det gir gode muligheter til å få jobb rett etter studiene. Kompetanse kan ta deg langt. Kompetanse og arbeidserfaring kan ta deg enda lengre, raskere. Med en næringsmaster får du relevant arbeidserfaring, lønn mens du studerer og en mastergrad.